Her om førdagen så sto jeg på torpa spillemannslag og pisse, og så kom den gammel kar, han syntes jeg hadde pikken så høyt på magen. Så han gjorde det slik her med pungen min, han slo den opp og ned, og det svir så inn i helvete. Det gjør vondt enda. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre, ta med henne.